det lønner seg å ta med ting som gagner gjengen. Det gjorde jeg ikke. Jeg tok med en MP3-spiller. Tenkte at musikk skulle redde dagen, og står fortsatt ved det valget. Min gjenstand var en overlevelseskniv, så jeg hadde en kniv da som hadde tennstål innebygd. Min personlige en del var en samekniv. Kniv med tennstål. Min personlige gjenstand var en håndøks. Altså, jeg var litt uheldig og tok med en barberhøvel. Jeg var en av dem. Så det var jo ikke så veldig populært, og det skjønner jeg veldig godt. Fiskeutstyr. Fiskenett, sånn kastenett som du kaster. Jeg ringer til en kar som har vært på fiske i Karibien og får tips om både stang og snelle og sluk og alt som er. Kjøper da den sjukeste stangen. Det kostet faktisk 3500, altså. Bare snella kostet jo 1500, så det ble jo litt penger da. Jeg skulle egentlig prøve å få med meg en stor spekeskinke, for det holder seg i varme. Men det gikk ikke på grunn av korona, og så fikk man ikke lov til å ta mat med inn til den Dominikanske republikk. Så jeg endte opp med en hengekøye. Jeg er litt sånn prippen når det kommer til... Ja, søvn for meg er superviktig. Jeg har vondt i ryggen min, så jeg tok på meg hengekøye. Faktisk så tenkte jeg, da vi dro ut, at så tenkte jeg, fy fader, jeg skulle ha smuglet med meg nå. Det var egentlig lett å gjøre det, men det var ingen som gjorde det.